Hei! Hvor skal jeg starte? I dag det 20. august, noe som vil si at det litt mindre enn en måned til jeg flytter. Jeg flytter den 14. september. Akkurat i dag så skal jeg svare på noen spørsmål dere har gitt meg om hele greia egentlig, som både studier og flytting og ja, egentlig bare de to tingene. Altså, det jo ikke lenge til jeg flytter, men sånn, alt fortsatt litt sånn langt unna for meg, føler jeg. Altså, for å være helt ærlig så føles det ikke ut som at jeg skal flytte helt enda. Altså, sånn, jeg skal ikke flytte helt enda, men altså, det virker ikke som at jeg skal flytte. Det liksom, jeg vet at jeg skal det, og jeg har booket flybretter. Det ikke noe mer enn det, liksom. Jeg skal svare på det spørsmålet som har blitt stilt mest helt først, fordi det virker som at det det dere lurer på, og det ganske mange som lurer på det faktisk, og det hvorfor jeg har valgt det studiet jeg har valgt, altså hvorfor jeg har valgt computer science. Godt spørsmål. Jeg har egentlig ikke noen god forklaring på hvorfor jeg har valgt det jeg har valgt. Jeg har jo alltid vært interessert i gaming, og det jo hvorfor jeg sitter her. Altså sånn, det jo hele grunnen til at jeg har den kanalen her, jo fordi at gaming har vært en stor del av livet mitt egentlig alltid. Det virket egentlig bare veldig, veldig relevant for mine interesser og hva jeg ønsker å drive med videre etter studiet mitt. Forhåpentligvis så har jeg rett også. Krysser fingrene for det. Jeg føler at veldig mange har liksom hatt en sånn der drøm, og de vet at de skal studere medisin, eller at de skal bli advokat og sånne ting, men jeg har egentlig ikke noe sånn. Det har egentlig vært litt sånn, ok, hva tror jeg at jeg kommer til å ville like, liksom? Selv om det mange som vet hva de har lyst til å studere, så føler jeg også at det mange som ikke vet, og som på en måte gjetter litt første gang, og det føler jeg akkurat det jeg driver med. Men det går bra. Jeg gleder meg veldig da. For å være helt ærlig så jeg livredd, fordi jeg redd for at jeg havner i en klasse hvor alle vet at jeg havner i en klasse med folk som allerede kan alt da, på en måte. Fordi jeg ikke noen sånn ekspert på matte, jeg ikke noen ekspert på koding, jeg har virkelig ikke gjort så veldig mye koding før. Min største frykt at alle kan alt, og så sitter jeg igjen og bare ikke skjønner et ord av hva som skjer. Men jeg veldig villig til å lære, og jeg vet at jeg har folk i klassen min. Jeg har allerede snakket med folk som studerer det samme som meg, og som skal starte sammen med meg. Og de alle veldig, veldig snille, så jeg helt sikker på at de kommer til å ville hjelpe meg om jeg sliter, og altså vice versa, så jeg kommer også til å ville hjelpe dem om de sliter, om det noe jeg kan hjelpe med. Nå gikk jeg helt utenfor spørsmålet, det i hvert fall helt sikkert. Ja, sidetrack, hello. Og så det, hva ser du mest frem til, og utenom Leo, hva kommer du til å savne mest? Hva jeg ser mest frem til? Altså, jeg ser jo egentlig mest frem til det å flytte ut og etablere meg i et helt annet land. Altså hva? Og selvfølgelig få venner fra England, det her et universitet som kjent for å ha veldig, veldig mange, eller å ha studenter fra veldig mange andre land da, så det veldig sånn internasjonalt. Noe som vil si at jeg kommer til å gå med folk fra masse forskjellige land, og det gleder jeg meg veldig til. Og altså, ja, det sosiale, bare egentlig alt det med å gå på universitetet og det å flytte ut, gleder jeg meg veldig, veldig til. Og så det noe med den der følelsen av at nå ting veldig usikkert, sånn selv om jeg vet at liksom, de neste 4 årene kommer livet mitt til å være det studiet her, så fortsatt livet mitt veldig usikkert, og hvordan det kommer til å være. Fordi du vet sånn, ok, du vet når du starter på barneskolen, jeg vet ikke om dere husker det, jeg husker det ikke, men uansett, helt fra liksom barneskolen 1. klasse til slutten av videregående så ting veldig sikkert, sånn bortsett fra kanskje linje på videregående liksom, men sånn ting veldig, du vet liksom akkurat hva du går til når høsten starter, sånn jeg vet at når jeg startet på videregående så visste jeg jo hva jeg gikk til. Det skole, og det blir det jo nå da, men altså sånn, det å ha naturfag og ha geografi og matte og norsk liksom, jeg visste, man vet veldig godt hva året kommer til å bringe da, og det vet jeg ikke nå. Så det gleder jeg meg også veldig til, egentlig bare det at livet mitt nå, fra halvveis ut i september til for alltid veldig usikkert, og det gøy. Det liker jeg. Vi liker spenning. Og så var det hva jeg kommer til å savne mest, unntatt Leo. Jeg kommer egentlig ikke til å savne noe unntatt Leo, tror jeg.
bestevenninna mi kanskje. Linnea, love you. Men Leo er nok den personen, holdt jeg på å si. Det jeg kommer til å savne, jeg kommer ikke til å savne så veldig mye, vet du, det er det som er litt sånn trist. Jeg tror egentlig ikke jeg kommer til å savne familien min sånn fryktelig mye, det høres veldig sånn harsh ut, men jeg har gledet meg til å flytte ut en god stund nå, så yay! Kanskje også streaming, by the way. Ja, hva pakker du med deg? Godt spørsmål, jeg vet ikke. Jeg vet helt ærlig ikke. Jeg vet at jeg har booket inn 3 kofferter, så jeg har 3 kofferter fullt med ting som jeg kan ta med meg, og det blir jo for det meste klær og sko og alle sånne hverdagslige ting som man trenger, så sminken min, ikke at jeg bruker så veldig mye sminke, men jeg trenger det nå. Sminke, klær, sko, mye jakker, tror jeg. Det blir jo vinter der også, for å si det sånn, regn. Og så kommer jeg ikke til å pakke ned PC-en min. Jeg kommer til å selge PC-en min, så hvis noen av dere har lyst på ny PC, så skal kjøpe det, så hit me up. Jeg selger min. Ok. Hvorfor valgte du å søke på skole/universitet i England? Du, der har jeg faktisk et veldig godt svar. Jeg hadde egentlig, originalt så hadde jeg lyst til å studere i USA. Det har vært egentlig sånn drømmen min hele livet, sånn jeg alltid visste at jeg ville studere i USA, og for å være helt ærlig, jeg har fortsatt lyst til å studere i USA, men USA er langt unna. Ok, for det første, USA er langt, og dyrt, og det er 4 år på skole i stedet for 3. Nå kommer jeg også til å gå 4 år, men det er en helt annen historie. Men det er 4 år bachelor i stedet for 3, og du må ha liksom sånne generelle fag, så det er typ som videregående, så du må ta liksom språk, og du må ta, det er liksom enkelte fag som du må ha, hvor i England du kan ta, hvis du søker computer science, så tar du bare fag som er relatert til computer science. Hvis du hadde søkt deg inn på computer science i USA, så hadde du måttet tatt liksom fremmedspråk, og du hadde måttet tatt liksom noen sånne generelle fag som alle må ta, typ som videregående. Så det er 1 år ekstra, pluss masse fag som jeg ikke vil ha. Tenkte jeg egentlig at da er det bare, da tar jeg det heller i England, så kommer jeg meg ut, og jeg er nærme hjemme, så jeg kan dra hjem om jeg vil. Om jeg fikk drømmeuniversitetet mitt. Og sånn, jeg føler at veldig mange har et sånn drømmeuniversitet. Sånn, i Norge så er det mange som vil inn på liksom NTNU, eller jeg vil inn på BI. Jeg vet ikke om BI er et drømmeuniversitet, men du skjønner hva jeg mener. Sånn, folk har liksom mål, eller sånn, UiO da, tenk sånn, altså sånn, folk har mål om universiteter de vil inn på, sånn som i USA, hvor veldig mange er sånn, jeg skal inn på, hva heter det, Ivy League-skole, sånn er det de, Harvard, og liksom sånne ting. Og jeg hadde helt ærlig ikke et drømmeuniversitet. Jeg har vært veldig chill på de greiene her. Jeg bare søkte på computer science og hvilke skoler som hadde det, og så bare tok jeg de beste jeg fant, liksom. Jeg gjorde helt ærlig ikke så veldig mye research, fordi det er ganske mange skoler i England, så jeg var bare sånn, den ser bra ut, den ser bra ut, den ser bra ut. Ok, så det var en sånn fyr som jeg fulgte på Instagram, husker ikke helt hvorfor jeg begynte å følge, ja, uansett. En kar som jeg fulgte på Instagram, han gikk på University of Kent, fant jeg ut av, fordi at han hadde lagt ut et bilde derfra. Og da hadde jeg allerede liksom sett universitetet og vært liksom, kanskje, kanskje ikke, jeg vet ikke. Og så sendte han en melding om liksom, han kunne gi meg litt tips om det her var et universitet han likte, bla bla bla. Og han elsket det. Så da søkte jeg meg inn, og så besøkte jeg universitetene. Ja, nå var jo jeg veldig heldig, så jeg kom faktisk inn på alle valgene mine. Og det var litt sånn, shit liksom, hva gjør jeg nå? Det er litt irriterende at jeg kom inn på alle valgene mine, fordi det gjorde liksom det her valget om å velge ett av dem veldig, veldig mye verre. Så det jeg gjorde var at i januar så dro jeg ned til England, og så besøkte jeg alle universitetene. Alene, by the way, veldig skummelt, men kan anbefale, veldig fint. Og så likte jeg Kent best, og så her er jeg. Siste spørsmål vi skal svare på er hvilken laptop jeg tar med meg. Fordi det her er veldig diskutert når du skal studere computer science. Jeg kommer til å ta med min MacBook Pro laptop, fordi den er helt ny. Jeg kjøpte den jo brukt, men jeg kjøpte den i juni. Så det er ikke noe vits å selge den nå, og så kjøpe den igjen. Og de aller fleste sier at det å ta med en MacBook Pro er bra, fordi den er Unix, altså basert på Unix da. Tusen takk for at dere så på. Da skal jeg ture videre. Ture videre? Hva er det jeg skal? Jeg skal se på Netflix, ja. Ja, ok. Uansett. Vi snakkes.